Vi er på vei til Oslo Horror House, spøkelseshus. Ja, Oslos beste spøkelseshus. Det er helt grusomt, tror jeg. Kort fortalt, alle fire skal inn, vi stikker ut igjen. Og skal skremme, de forklarer seg selv. Ja, for vi har en liten høne å plukke med dem etter slangestøtet. Klarer du nå? Nå er jeg oppriktig nysgjerrig. Klarer du å presse frem et smil nå? Ja, det gjør det. Ok, sånn. Må jeg gå først? Nei, jeg... Kom igjen. Nei, jeg klarer ikke det. Jeg klarer ikke. Gå da, for faen! Slapp av. Gå da, for faen! Det var meg, ok. Skal vi se. Kan du gå tilbake og spørre han i rullestol? Fy faen! Sånn. Jeg klarer ikke. Stein, sagt. Fy faen! Det var dumt. Ikke gå, da! Nei, jeg kan ikke! Hvor skal vi gå? Nei! Hvor er bryteren? Jeg skjerper som faen. Det er en måte å kaste. Mer pris. Fy faen, jeg klarer ikke mer! Nei, faen, ja. Nei, det gjør ikke det, vet du. Skal jeg gå først, da? Ja. Oi, her er det noe sånn barnerom, ja. Faen, så ekkelt! Å, fy faen, jeg svetter innsjør, altså. Ok, men det må være det her, så er det ikke sånn. Ah! Matt! Nei, nei, nei! Borte! Matt, å, rør det ikke. Gå først, du går. Hvordan går det, Ida? Helt seriøst? Helt seriøst. Jeg vil ikke mer. Hvor er de andre? Åja, de har gått fra oss, ja. Jeg klarer ikke mer. Jeg klarer ikke mer. Åh, fy faen. Dette er så jævlig, liksom. Det sa jeg at det ikke var noe av. Det sa jeg. Nei, vet du hva? Åh. Sorry. Nå er jeg så svak. Dette her... Fuck! Kan vi gå inn i sammen? Vi prøver. Sånn, ja. Nå går vi inn i sammen. Dette tror jeg ikke var ideelt. Det må jeg litt på. Åh, bare, jeg orker ikke lyder nå. Faen! Du må tenke. Ok. Holder du kysten klar? Altså, jeg har vist i sportsklubben at jeg er 95 IQ. Jeg skjønner ingenting. Men jeg, da må det være... Og så er det en der nå. Jeg hører at det er en... Nei, det går ikke. Nei, jeg klarer ikke. Hva er det som skjer nå? Er det Jon Martin? Nei! Nei! Nå klarer ikke jeg mer heller. Nei! Stopp nå! Jeg klarer ikke. Jeg greier ikke. Jeg greier ikke mer. Jeg går ikke ut der. Er du ferdig nå? Ida. Og der står djevelen selv og deler ut klemmer. Ja, jeg hadde ikke noen baktanker, altså. Ikke ta meg en gang nå, vet du hva? Ida. Det går bra, det her. Nei, det mener jeg på etter at jeg ikke orker. Ikke nå, ikke etter at jeg har sett det. Jeg har hatt det jævlig hele helgen. På grunn av deg, jeg synes ikke det kommer godt nok fram hvor grusomt jeg hadde det der inne. Vet du hva som kommer godt fram? Nesten så jeg begynner å grine og snakke om det. Nei, hva er det som kommer godt fram? At det var andre som ikke var så tøffe i trynet. Nei, jeg er glad. Det var veldig, veldig sånn. Åja, du er sikker på at du vil ikke mer deg. Nei, ok, Nå tør ikke Ida mer. Ida, du tør ikke mer. Nå må vi gå ut. Jeg tror aldri en mann i verden har vært mer glad for at noen andre har trukket seg fra noe enn det jeg var da du måtte. Jeg fikk ganske si at du trakk dere, og vi skulle jo egentlig skremme dere på vei ut. Dere skulle vist bli jagd ut med motorsager eller sånn. Men dere var ikke... Og trøsta da. Ja,
Dere var ikke så høye i hatten der inne dere heller. Nei. Nei. På ingen måte. Det var dritskummelt. Ja, og jeg, det der er min største frykt i livet. Spøkelseshus, skrekkfilmer og det å bli skremt. Men du sa det etterkant at du var glad for at du gjorde det. Det var en fin opplevelse. Ta så ro deg helt ned, og jeg er på fint. Ta meg! Jeg sendte deg en melding på ettermiddagen og lurte på hvordan du hadde det. Ja, da, det gjorde dere begge to. Det var åpenbart at dere hadde dårlig samvittighet. Hva faen? Åh, artig liten prank! Jeg syns ikke! Nei! Jeg visste ikke at det kom. Jeg fikk litt sånn hjerte... Hallo, Nova. Ja, ja. Hvor tar vi det herfra? Ja, er det business etter jordskjelv nå? Ja.